Velkommen! Vi skal denne filmen løse en eksempeloppgave der vi finner parameterfremstillingen for et plan basert på tre punkter i dette planet. Vi tenker oss at vi har punktene A, som er, har koordinatene 3, 4 og 2. Så har vi punkt B, som har koordinatene 5, 8 og 10. Og så har vi punkt C, som har koordinatene 4, 5 og 6. Og da husker vi kanskje fra eh, tidligere at eh, vi kunne tenke oss en vektor OP, posisjonsvektoren OP, ut til et vilkårlig punkt i, i planen, at den var gitt ved posisjonsvektoren til punkt A Pluss en parameter T ganget med AB-vektor pluss en parameter S ganget med AC-vektor. Det var formelen vi kom fram til der vi gikk gjennom teorien. Planen blir da bestemt når vi gjennomløper alle tenkelige verdier for t og og s. Ja, La oss sette inn det vi vet er posisjonsvektoren OA-vektor. Det er jo bare koordinatene til punktet. Tre, fire og to, slik. Og dette skal plusses med AB-vektor ganget med T. Og Regner vi ut det, så ser vi at A-B-vektor er forskjellen i differansen mellom posisjonssektoren til B og A. Så her får vi 5 minus 3. Det er da 5 minus 3, slik. 8 minus 4. Og til slutt 10 minus 2. Og til slutt S, som da skal ganges med Ac-vektor, som da blir fire <coughs> minus tre komma fem minus fire komma seks minus to, slik. Vi regnskriver litt, OP-vektor. Er da 3,4,2 pluss T, ganget med 5 minus 3, det er 2 8 minus 4, 4 og 10 minus 2 er 8 Pluss S-parameteren ganget med 1,14 4, hvis vi da regner ut her sånn. Og da skal vi da bare trekke sammen OA-vektor med det vi har trukket sammen her sånn, og da får vi at OP-vektor er, OP er lik for X så har vi tre. Pluss to ganget med T. Den har vi her. Og S-parometeren Den er bare faktoren igjen. Den er slik. Og da er jo alt dette her X-koordinaten. Tilsvarende fire pluss fire T pluss S. Da har vi vår Y-koordinat her, og til slutt 2 pluss 8T pluss 4S. Og da vil dette her være Z-koordinaten. Så parameterfremstillinga blir da X lik 3 pluss 2 T pluss S, Y lik 4 pluss 4 T pluss S og Z lik 2 pluss 8 T pluss 4. Eh,